How are your Norwegian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinne venter på en mann. Hvor vil kvinnen vente? Hei, jeg beklager, men jeg der om 30 minutter. Ok, jeg venter på deg på kaféen. En kafé? Hvor den? Den ved siden av bokhandelen. Det et bakkeri tvers over fra den. Ok. Hvor vil kvinnen vente? En kvinne venter på en mann. Hvor vil kvinnen vente? Hei, jeg beklager, men jeg der om 30 minutter. Ok, jeg venter på deg på kaféen. En kafé? Hvor den? Den ved siden av bokhandelen. Det et bakkeri tvers over fra den. Ok. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.